Her er forsiden i din nye nettbank. Til venstre finner du dine kontoer. Du kan trykke på kontoen for å betale, overføre, sjekke transaksjoner eller forfall. Lenger ned finner du din forfallsmappe og oversikt over dine siste transaksjoner. Øverst finner du vår hovedmeny, varslinger og dine innstillinger. Den nye nettbanken er også tilpasset nettbrett for de som vil besøke nettbanken fra sofakroken. Med Java-fri BankID eller BankID på mobil er banken like lett tilgjengelig på nettbrett som på PC.